Hei, vi er Kaos i Stødalen og Henge Pirates. Jeg heter Joakim. Jeg heter Grigori. Vi har spilt sikkert i halv livstid i dag. Og vi spiller fortsatt. Ja. For tiden ser vi på å spille inn i EP med 6 sanger, Kaos i Stødalen. Og vi har også 2 sanger på Handjob, som er på spilling. Ting tar tid. Ja, så kommer ting ut hele tiden. Ja. Nei, som regel er vi for oss selv, skriver sanger. Vi har vel veldig mye material begge to. Så vi sender jo over til hverandre. Er noe kult, så finner vi ut av det, og da begynner vi å record da. Her er det blå, bleik, tynn og fin. Du er min. Her er det blå, bleik, tynn og fin. Du er min. Altså, her er problemet at vi er bare 2 karer, så vi må spille alle instrumentene i sangen vår. Ja. Så noen gang jeg bassist, og noen gang jeg har en bassist. Og vi bytter på vokal, bytter på gitarre, bytter på trommer. Vi lager litt forskjellig musikk. Vi spiller akustisk, hardcore, metal og alt som har noe med rock å gjøre, så det er bare å høre på oss. Handjob Pirates, eller Kaos i Stødalen, hvis dere har litt mer norsk musikk. Ja. Vi er Alstad. Ja, vi er Alstad. Vi kjører på. Hvis dere er interessert i musikk, gå i all retning. Lær dere å spille alle instrumenter. Ikke bare holde opp til deg, egentlig. Det er klart det. Det er litt allsynlig. Takk for deg, og takk for meg. Takk for oss, og takk for dere. Ja. Ha det bra.